Jeg er utdannet sykepleier, jeg jobber litt i ambulansetjenesten, som har gitt meg noen erfaringer som er relevante også i forhold til det, den tematikken her da. Dette et prosjekt som vi jobbet med i to år, det var Ekstra Stiftelsen, helse- og rehabilitering, som betalte 20% av lønna mi i to år for å se på det her. Og før vi på en måte går inn i selve temaet, så skal jeg si litt om to ting som inspirerte meg til å begynne å jobbe med den her problematikken. På et relativt detaljert nivå. Hvor mange er det som har vært på dette eller lignende foredrag før? Flott. De som har vært her, for la være å avsløre poengene og funnstedene og sånn når vi kommer til casene, til de som ikke har vært her da. Dette en aksjon som jeg var med på å lede i Nedre Eiker i 2008. Vi utenfor Drammen omtrent. Det en 61 år gammel dame som ble meldt savnet etter tur. Bilen hennes, som vi ser bildet av her, den ble funnet nedsnødd på en parkeringsplass og ble meldt savnet på datteren sin. Sist sett lørdag formiddag og meldt savnet ettermiddagen, søndagen. Mobiltelefonen hennes ringer, men den blir ikke besvart. Hvor mange var det som var med på den aksjonen? 1, 2, 3. Noen. Imola var ute med sin den gang litt sånn utrente, trente hund da, men den var sleit litt med snøforholdene, subba litt nedi. Værforholdene, det var glatt og isete, så hadde det falt det vi i Sør-Norge i hvert fall betrakter som ekstreme mengder snø, 20-50 centimeter, er noen fra Nord-Norge her, hører jeg. Og det snø fortsatt tett den mandagen hvor folkehjelpen kommer inn i aksjonen, rundt 0 grader. Det var betydelig med ressurser fra politiet, det var mye ressurser fra både Røde Kors og redningshundene som ble besøkt søndag ettermiddag. Folkehjelpen ble varslet søndag kveld med anmodning om å stille ressurser fra mandag morgen, og man trappet opp ganske betraktelig mandag morgen. Sivilforsvaret Heli 3.0 var inne med politihelikoptere og gjorde noe søk, men de hadde en del utfordringer med dette været. Det snødde mye, så det var vanskelig flyforhold og vanskelig søksforhold. Sikringen var også noe involvert. Bilen hennes ble funnet til den posisjonen her. Vi fikk to mobilsporinger fra HRS-sentralen. Hvorfor vi fikk disse to forskjellige, det forsøkte jeg å diskutere litt med redningslederen i etterkant. Vi fikk ikke noe veldig tydelig svar på det, men det kunne kanskje ha noe med batterikapasitet eller dekning eller et eller annet som varierte. Hvor mange av dere er kjent med mobilsporinger fra verktøy? Ja, en tredjedel omtrent. Hva er det dette forteller oss? Det står en mobilmast her et sted som gir oss en vinkel og en minimums-maksimumsavstand. Og innenfor denne sektoren så skal da mobiltelefonen befinne seg. Det er jo ikke nødvendigvis identisk med at den savnet befinner seg der, men det er jo relativt harde data i utgangspunktet da. Hun var i normal fysisk form, hun var kurvant, hun gikk tur i dette området flere ganger hver uke. Hun var godt kledd, bilen hadde blitt funnet nedsnødd, hun ble initielt vurdert som ikke suicidal. Hun hadde tidligere forsøkt å ta livet sitt, men pårørende mente at det ikke var sannsynlig at det var tilfelle nå. Vi fikk disse mobilsporingene, og så fikk vi påvist et fast turområde av en venninne som gikk tur sammen med henne flere ganger i uka. Det var gjerne med utgangspunkt i denne parkeringsplassen, et eller annet stivalg opp til den Solberg-varden, hvor hun spiste lunsj, og så en eller annen variant ned igjen. Det er ikke alle stiene og mulighetene som er tegnet inn i dette bildet, men det gir oss et relativt godt inntrykk av hennes vanlige turområde. Mye oppmerksomhet også i media. Vi forsøkte å plassere henne i en kategori, eller vi burde kanskje ha forsøkt å plassere henne i en kategori. En vurdering av dette med mental tilstand, så kunne det være høy selvmordsrisiko som var årsaken. Vi kunne i hvert fall helt sikkert si at hun var involvert i en aktivitet som turgår. Hva kunne ha skjedd med henne? Hvorfor har hun ikke kommet tilbake? Forslag? Treig forsamling. Søndag morgen og noen er litt stive i blikket. Noen stivere enn andre. Hva kan ha skjedd når folk ikke kommer tilbake? Skade. Helt plausibel mulighet. Er det noe som styrker eller svekker den, det scenariet? Værforholdene tilsier at sannsynligheten for en skade absolutt er til stede ved en mulig scenario vi kan se for oss. Det kan være årsaken. Andre ting? Illebefinnende, altså sykdom. Er en mulighet. Hvordan kan vi vurdere sannsynligheten pluss minus for sykdom? Alder. En mulighet. Andre ting. Været gjør det tyngre å gå. Og særlig derfor de kjente sykdomstilstandene, altså informasjon fra helsevesen, fastlege eller lignende. Andre ting.
Gått seg fort. Det en mulighet. Det en del av de vi leter etter som har gjort det. Det noen som taler for eller imot deg i det tilfellet her? Veldig godt kjent i området. Ja, så det en mulighet, men hun godt kjent. Så vi må på en måte bare vurdere informasjonen vi har tilgjengelig for å vette disse scenariene mot hverandre. Gått seg bort, medisinsk problem som ble nevnt, strandet, altså det at du har gått deg fast, ikke kommet videre, det en mulighet med de værforholdene vi hadde. Skadet seg, eller økt selvmordsrisiko, som hvor du har fem ulike mulige scenarier som vi må forsøke å vekte hva vi mente var mest sannsynlig. Når vi velger en kategori, så kan vi også bruke statistikk, som vi skal se mer på etterpå, så kan vi legge inn hvilke avstander blir 25% funnet innenfor, 50 og 75%. Som er lagt inn i dette tilfellet her, som en del av beslutningsgrunnlaget vårt. På mandag så fikk vi en del nye tilretning fra en kusine. Hun gikk av og til tur til en hytte i området. Så langt jeg fikk med meg, så klarte jeg aldri fast på hvilken hytte dette egentlig var snakk om. Men vi søkte de hyttene som vi fant. Vi hadde også nylig mistet en nær slektning, vært depressiv en nedstemt den siste tida, og nylig begynt med antidepressiva. Dette ting som jeg tenker at øker sannsynligheten for at sosialitet eller økt selvmordsrisiko var årsaken til at hun nå var borte. Det var mye ressurser innsats, 20 hundekvipasjer og rundt 80 mannskaper, og noe bruk av helikopter, så en relativt omfattende aksjon. Det ble gjort stisøk i et stort område. Det var hundekvipasjer inne i deler av det som jeg har kalt primært turområde. Det litt spissformulert, jeg skal se litt mer på det etterpå. Noe av søket ble flyttet inn i mobilsporinga, men vi brukte samtidig mye ressurser både nord og vest for denne mobilsporinga. I Moland blant annet var ute langt oppe i skaven, flere kilometer ut fra det som egentlig var primært søksområdet. Vi avsluttet resultatet på onsdagen, så gjorde politiet et nytt søk 5.1. en uke etterpå, som også ble avsluttet resultatløst. Så vi lyktes ikke med å finne den savnede på den aksjonen. Så ble hun funnet, omkommet av pårørende, falt rundt 40 meter, og det som ble opplyst i Drammens Tidende var at hun ble funnet utenfor det opprinnelige søksområdet. Når vi begynte å se litt på detaljene her, så framstod det litt merkelig, i mitt hode i hvert fall. Hvis vi hadde lagt all etterretningsinformasjonen vi hadde tilgjengelig oppå hverandre i et kart, brukt avstandsringene, lagt inn turområdet og mobilsporingene, så er det relativt tydelig at vi kanskje snakker om fire jeg kaller primærområder. Hvilke av disse tenker dere er mest aktuelle? En har i hvert fall høy prioritet. To og fire. Alle de tre har i hvert fall høy prioritet, områder som må gjennomsøkes. Velkommen ble funnet angivelig utenfor det opprinnelige søksområdet, der. Og det er jo litt merkelig. Hvorfor klarte vi ikke å gjøre funn? Jeg gjorde meg noen tanker om det, og det kan sikkert være flere innspill, men min opplevelse var at vi ikke hadde noen klar arbeidsteori. Vi dannet oss ikke en oppfatning av hvilken kategori vi burde plasseres i, vi klarte ikke å utnytte statistikk, vi klarte ikke å være tydelig nok på scenarietenkning. Etterretningsarbeidet hadde varierende kvalitet. Det dessverre en gjentagende erfaring at det ofte er store utfordringer å få god etterretning, og i tillegg fordelt denne etterretningen på en ordentlig måte blant de som skal fatte disse taktiske beslutningene. Det fungerte i det tilfellet her svært dårlig. Så dårlig samarbeid i KO, jeg vet ikke om det var dårlig egentlig, men det var nok litt lite. Vi satt, som Jon sa, på denne aksjonen fra Hurum, litt på samme måte, i hvert vårt hjørne, bak hver vår datamaskin, og snakket ikke ordentlig sammen. Og det førte til at det kartet som vi så i stad, det var det ikke mulig å tegne, for vi satt hver og en av oss på bruddstykker av informasjon. Kun søk med hunden i primærområdet, det er ikke helt sant, men i noen grad så er det det. Det var en hundekvipasje som ble sendt nedover denne åsen, men den fikk ferta etter ham, så den dro ned i siden her. Det var en del ressurser inne i det området her. Det var også noe søkslag som var på tur opp her, men de stoppet omtrent her. Så faktum var at dette området var mer eller mindre utsøkt. Nå var det nok noen grunner til at det ble sånn, fordi dette området er blant det bratteste området vi hadde i Teigene. Det er bratt området her, det ble søkt med helikopter. Men her var det bratt og isete og vanskelig å ta seg fram.
Men i stedet for å vurdere hvilken ressurs trenger vi for å få gjort et søk i det området som framstår som helt primært, så valgte vi bare å ikke søke det. Litt ubevisst kanskje. Og det var det området hun da ble funnet. Jeg tror at noe av nøkkelen for å lykkes her er med regelmessige statusmøter, hvor vi får delt etterretningsinformasjonen, har fokus på hva vi har gjort, og hva vi skal fokusere på fremover. Det at vi har tydelige arbeidshypoteser, samme kategorier, og at vi har høy kvalitet på etterretningsarbeidet, er en suksessfaktor. Riktig bruk av ressursene, tidlig varsling og opptrapping, i det tilfellet her så betyr det nok ikke så mye for utfallet, hun har falt såpass langt. Om det er et selvmord eller om det er en fallulykke, det er ikke så godt å fastslå i ettertid. Jeg tror at selvmordsteorien her holder stikk. Og så må vi se på hvordan vi utnytter kapasiteten i dataverktøyene og de digitale kartene på en best mulig måte. Det var det ene tingen. Det andre var den her figuren her som til Olav Torkelsen, politimann, lagde til sin masteroppgave i forhold til søke det samme. Det er en fantastisk figur. Det er sinnssykt mange variabler som ikke er synlige. Det er mulig å forklare nesten hva som helst. Men det han har forsøkt å si noe om, det er skalering av ressurser. Altså hvor mye ressurser bruker vi fra lite til mye, og hvor lang tid tar det. Hvis vi ser på barn, som den røde linja, så ser vi at vi veldig raskt bruker veldig mye ressurser. Det kjenner vi sikkert gjerne fra mange aksjoner jeg har vært på. Her skjer ting veldig fort. Jeg har holdt på i 12 år, jeg har enda ikke kommet fram på en nettaksjon etter barn. Det er funnet før jeg er fremme. Jeg holdt på å lykkes her i våres, men da ble jeg funnet i det jeg kom fram. Så der skjer ting veldig fort. Når det gjelder sport og friluft, som er en ganske stor samlekategori, så ser vi litt den samme tendensen. Nye ressurser raskt. Men hvis vi da ser på de som prøver å skal til å få sustalitetsproblematikk, så ser kurven sånn ut. Det brukes med andre ord lite ressurser, og det tar lang tid. I 2006 så det sånn ut i Sør-Norge. Det gjorde at jeg hadde lyst til å gå inn og se mer på akkurat denne kategorien, hvor det utvilsomt haster dersom vi skal redde liv. Ja. Litt om det vi skal se på i dag. Jeg skal si litt om selvmord og selvmordsavferd. Litt om vurdering av selvmordsrisiko, både generelt og i forhold til redning, spesielt. Når noen blir meldt savnet, hvordan vi går fram når vi beslutter at en redningsinnsats skal iverksettes. Så skal vi se en del på søkstaktiske vurderinger og statistikk. Hva som kjennetegner adferden hos disse personene. Litt i forhold til søkstiltak, og litt kort om det med funn man savner i denne kategorien. Dette er et opplegg som normalt tar ca. 4 timer. Vi skal gjøre det på 3, med pauser og folk skal sjekke ut, så det kommer til å gå fort. Jeg tar gjerne spørsmål underveis, så vi ser om jeg har tid til å svare på det. Men stopp meg gjerne hvis det er noe som er uklart. Veilederen som har skrevet selger vi. Espen som sitter bakerst ved inngangen, han tar ansvar for det. Det går an å betale kontant, 100 kroner, koster normalt 150, eller så går an å få faktura. Vi tar det med Espen enten i pausene eller når vi er ferdig. Dette var en aksjon i fjor i Larvik. Det var en dame som ble meldt savnet fra arbeidsplassen sin. Det var noen som var med på den aksjonen. Det er 4 stykker. Hun sendte en tekstmelding til mannen. Nå vil jeg ikke lage mer problemer. Glad i deg. Ta vare på barna. Han ble selvfølgelig kjempebekymret på bakgrunnen av det. Ringte politiet, og man satte i gang en stor redningsaksjon. Mye ressurser involvert. Man holdt på i et døgn omtrent, før man fant vedkommende i god behold. Disse aksjonene har vi forstått mange av. Men det som gjorde denne aksjonen veldig spesiell, det var at hun stilte opp i et intervju noen uker senere i avisa. Og der sa hun blant annet dette med at jeg husker bare jeg ville forsvinne. Ikke nødvendigvis dø, men i hvert fall bli borte. Og det tror jeg er ganske karakteristisk for veldig mange av de personene i den gruppa her. Det handler ikke egentlig om døden, det handler om et liv som er veldig vanskelig å håndtere. Sønnen til Nils Arne Eggen tok livet sitt for ikke så veldig lenge siden. I begravelsen så sa faren hans noe som jeg også tror på en måte illustrerer godt noe av problematikken, og det var at angsten for livet ble større enn angsten for døden. Det handler egentlig ikke om å dø, men det handler om at livet er fryktelig vanskelig å håndtere. Jeg gjorde meg noen erfaringer eller tanker i etterkant av denne aksjonen her. Jeg var ikke selv med på den, men jeg tok den ganske tett. En ting er at selvmordsrisiko er veldig vanskelig å vurdere for oss som sitter på avstand og skal forsøke å anslå en eller annen form for sannsynlighet for at vedkommende faktisk vil dø. Det er veldig, veldig vanskelig. Når det gjelder observasjoner, så hefter det ofte stor usikkerhet i forhold til de. Det er en erfaring jeg har gjort med mange aksjoner.
at vi kanskje ukritiske til vittneobservasjoner. I det tilfellet her så baserte man veldig mye av søket på en observasjon som kom inn. Det viste seg å være helt galt, og man lette på feil sted med majoriteten av ressursene i lang tid. Mitt inntrykk at politiet veldig dyktig på å jobbe med etterretning når det kommer til kriminalsaker. Der har man systemer for å vurdere kvaliteten på observasjoner, hvor troverdig det passerer det tidsmessig, stemmer dette bildet her. Mens på leteaksjoner så det litt for ofte opplevd at vi kaster all den gode teorien over over ripa, og så eter vi rått alt som kommer av observasjoner uten å kvalitetssjekke om de stemmer eller ikke. Stor variasjon, noen steder fungerer eksempelfint, men andre steder så det betydelige utfordringer i forhold til å vurdere kvaliteten på observasjoner. Utfallet, vi fant henne i livet etter over et døgn, ute i skogen. Hvem som fant henne, det må gjerne de som var der svare på, for jeg får litt forskjellige svar avhengig av hvem jeg spør. Hvem oppfattet dere at fant henne? Ja. Har fått lite for å observere den på et skamt veien. Og det var fått bra stil og fotballet som det observeret. Så stikker jeg inn i skogen igjen. Jeg ble sendt bort her med øynene min og på skolen etter meg. Og det var skolen etter henne. Hun holder seg 50 meter fra veien langs E18 og kommer skjul utover veien. Ja. Så egentlig både redningshundene og politiet og sivilforsvaret. Det forklarer for så vidt de svarene jeg har fått før. Alle gjerne ville ta æren, men da kan man bare dele på den. Det flott. Men det nytta altså, man lette i et døgn, man fant den i livet. Og så det en ting til, og det jeg tror det spørsmålet vi alltid skal stille oss etter alle aksjoner, det hva kunne vi ha gjort for å finne i dette her tilfellet Kristine da, med andre aksjoner, den samlede raskere. Det andre spørsmål vi kunne ha stilt? Det andre vurderinger vi kunne ha gjort med det beslutningsgrunnlaget vi hadde under aksjonen, som gjorde at vi kunne ha løst det her raskere? Da sikrer vi en erfaringslæring fra hver aksjon. Hvor mange selvmord er det hvert år i Norge? 525 ganger der, det relativt presist. Statistisk sentralbyrå gir et gjennomsnitt på 530 selvmord i Norge hvert eneste år. Det er tre ganger så mange som dør i selvmord som det er som dør i trafikken. Det er et omfattende problem. Den grafen her viser en fordeling i forhold til de som døde i selvmord på kjønn og alder. Og vi ser at det er cirka tre ganger så mange menn som dør i selvmord. Hvor mange selvmordsforsøk er det? Tre ganger så mange blir foreslått. Man har ikke noen gode tall på det her. Men det man sier at det 4 000 til 6 000 sykehusinnleggelser etter selvmordsforsøk hvert år i Norge. I tillegg det nok en del som aldri kommer i kontakt med behandlingsapparat og sånt, så kanskje så mye som 8 000 til 10 000 selvmordsforsøk hvert år i Norge. Hvor mange av dere kjenner eller kjenner til noen som har tatt livet sitt eller forsøkt å ta livet sitt? Hvis dere ser dere rundt nå, så ser dere at det her gjelder nærmest alle. Når det gjelder selvmordsforsøkene, så er fordelingen ikke lik som her. Det er cirka tre ganger så mange kvinner som gjør et selvmordsforsøk, mens det er tre ganger så mange menn som dør i selvmord. Hvorfor det skal vi se litt på etterpå? Det er litt sammenheng med metodikk, hvordan man tar livet sitt, og litt sammenheng med andre faktorer. Man mener at selvmordstanker er et allmennmenneskelig fenomen. Altså det gjelder alle en eller annen gang i løpet av livet, så vil de aller fleste komme innom tanker om det å dø. Men det er fortsatt et veldig tabubelagt tema, så det snakkes relativt lite om det. HRS registrerte i 2008 1100 søkende savnede personer. Hvor stor andel av de er knyttet til personer med økt selvmordsrisiko? Alt fra 70% til 40%. Per Olav så på det her med utgangspunkt i 2006, så han fant at ca. 20% av alle søk. Her er det nok etter min oppfatning store geografiske forskjeller. Det å gå seg bort i Oslomarka, det er vanskelig, det er mulig. Vi har noen som klarer det hvert år. Jeg kommer aldri til å innrømme at jeg har gått meg bort i Oslomarka. Midlertidig kontrolltak kan forekomme, men jeg finner alltid en vei å komme meg hjem, liksom. Så vi har få av de aksjonene i Oslo-området, mye høyere andel enn 20% knyttet til den problematikken her.
relativt stor andel knyttet til demensrelaterte søk. Men i andre deler av landet så har du flere turgåere, ekstremsportutøvere og andre som blir en del av statistikken. Men i hvert fall 20%, og det har vært spennende å se tall på om den andelen økende eller ikke. Dette er noen av de begrepene jeg bruker. Det er et forsøk på å forklare omfanget av fenomenet og sammenhengen fenomenene imellom. Selvmordstanker, som jeg nevnte, er et ganske vanlig fenomen. Det er omfattende, det gjelder mange. En mindre andel av de kommer med det vi kan kalle selvmordsmeddelelser. Hva er det for noe? Litt høyere. Metode. Ja, det kan det være. Altså, det gir uttrykk for hvordan du vil ta livet ditt. Hva er det typisk, hva er det typiske formen for selvmordsmeddelelser som vi opplever ved redningsaksjoner? Brev. Veldig vanlig. Det kan være SMS. Det kan være Facebook-ting. Det kan også være mer utydelige signaler, at man skriver testamentet eller gjør forberedelser til hva som skal skje når jeg ikke er her lenger, planlegger begravelse eller sånne ting. Det er ikke nødvendigvis alltid sånn at det er veldig lett å oppfatte, men de aller fleste selvmord blir meddelt på en eller annen måte til omgivelsen i forkant. En mindre andel igjen gjør faktisk et selvmordsforsøk, og en relativt liten andel av de ender livet sitt i selvmord. Sammenhengen mellom dette med selvmordsmeddelelser og selvmord er for så vidt interessant. Den viser at de aller fleste av de som tar livet sitt, de har meddelt dette til omgivelsen i forkant. Villet egenskade, hva er det for noe? Selvskading. Selvskading er et annet navn på det. For eksempel dette med å skjære seg i armen, som egentlig ikke handler om nødvendigvis om selvmordstanker. Det handler kanskje mer om å gjøre noen indre psykisk smerte, den ytre fysisk håndterbare smerte. I utgangspunktet et annet fenomen, men det kan over tid gå over i selvmordsatferd, og det er nok noen av de samme bakgrunnsmekanismene som ligger bak det. Jeg snakker veldig lite om det her, men mer om disse tingene som er direkte knyttet til selvmord. I Norge så har vi de siste årene brukt begrepet suicidale når det gjelder samme i denne kategorien. Hva er det vi egentlig sier da? Det er egentlig, når vi snakker om suicidalitet, at personen er suicidal, så er det en nøye vurdering som er gjort i forhold til at vedkommende har en tydelig dødsintensjon og ønsker å dø. Det er en vurdering med kort varighet, gjort av noen med kompetanse på å gjøre denne vurderingen. Og så har vi brukt det kanskje på en litt mer sånn folkelig måte, men jeg opplever i hvert fall at det er noen utfordringer med det begrepet. Jeg snakket med en som har vært operativ leder i mange år. Han sa det at hvis jeg hører ordet suicidal, så tenker jeg for fort at vedkommende er død. Det kan prege planlegging, søkemetoder, innsatsen og skape begrensninger. Samtidig er jeg usikker på når det er riktig å bruke begrepet, for det er et faktum at en hel del av dem vi leter etter blir funnet oppkommet og har tatt livet sitt. Så utfordringen vår er at begrepet suicidal kanskje leder oss inn i et tankesett hvor vi tenker død, at det er litt sånn nytteløst og håpløst det vi driver med. Så da er spørsmålet, kan vi finne et annet begrep? Er det noen som har løst det her for oss og funnet noen andre begreper? Selvmordsrisiko er en mulighet. Vi kommer tilbake til det. Hva har amerikanerne gjort? Hva kaller de det? Despondent. Som ikke er helt enkelt å oversette til norsk. Jeg forsøkte først å oversette til håpløs. Da, ikke sant? Jeg satt fanget ned i mitt eget bilde. For Olav sa det kan kanskje misforstås litt. Så det er jo ikke meningen at vi skal oppleve at de er håpløse. For det er ikke det de er. Men det handler om mangel på håp på fremtiden. Motløs er en annen variant, og så mangler livsmot. Men det er litt dårlig norsk, og ikke så lett å skjønne hva det betyr i mitt hode. Fortvilet, det har jeg møtt i noen sammenhenger. Blant annet en innsatssteder fra Oslo politidistrikt, som brukte det på en sånn utpå. Jeg synes det er et fint begrep, fordi det kommuniserer veldig empatisk til oss, og så vi skjønner at dette er mennesker som har det vanskelig. Samtidig så kanskje underkommuniserer det litt at det haster, og at det faktisk står om liv. Så jeg valgte å lande på økt selvmordsrisiko. Nå har jeg holdt det en år siden jeg jobbet med veilederen. Og erfaringen er at det er litt tungt, litt langt, og vanskelig å bruke dagligtale. Kanskje selvmordsrisiko eller selvmordsfare eller noe sånt er bedre. Men det begrepet jeg har valgt å bruke, som jeg mener fanger at det er snakk om denne problematikken. Alt håp er ikke ute, men det haster.
Det det amerikanerne har gjort med despondent. De, poenget er å samle de som har lignende atferd i en gruppe. Om de egentlig har tenkt å ta livet sitt eller ikke, for så vidt ikke så kritisk, men vi må samle de som i selvmordsrisiko, som deprimerte, eller som har faktorer som gjør at de har samme type atferd i en gruppe, fordi det gjør noe med hvordan vi leter etter det. Her har en norsk professor forsøkt å si noe om selvmordsprosessen, altså hva skjer fra et, kan kalle det et normalt liv, den grad noen har det, i ene enden her, fram til et selvmord. Det man ser at veldig ofte så ligger en kombinasjon av belastende livshendelser og psykisk lidelse i bakgrunnen, i en eller annen samrøre. Så ser man at hvis dette med sosial støtte, altså det å ha noen å snakke med, har stor betydning for den videre utviklingen i selvmordsprosessen. Det å kunne snakke med noen, eller ha sosial støtte, reduserer selvmordsrisikoen betraktelig. Noen mener at her finner vi forklaringen på hvorfor selvmordstallene er høyere hos menn, altså hvorfor flere menn dør i selvmord, fordi de er dårligere på å verbalisere følelsene sine, eller snakke om det som er vanskelig, så bidrar det til å øke selvmordsrisikoen. Hvis denne støtten ikke finnes, vi ikke får snakke om de tingene som er vondt og vanskelig, så kan vi utvikle en håpløshet. Det var her jeg fant begrepet, så var håpløs og håpløshet ikke helt det samme. Men når denne håpløsheten er etablert, så ser man at smitte, altså det å lese om selvmord, rus, nedsatt impulskontroll og tilgang til en selvmordsmetode kan føre til selvmord. Så relativt forenklet så er dette gjerne den prosessen som ligger i forkant av selvmord. Det oppstår, denne prosessen går gjerne over tid, altså det er ikke noe som skjer på timer eller dager. Det går gjerne lengre tid. Psykiske lidelser ble nevnt som en av de tingene som gjerne ligger i bakgrunnen. Hvilke psykiske lidelser det som har høy sammenheng med selvmordsrisiko? Manisk depressiv eller bipolar lidelse har tett sammenheng med dette, og det gjerne den depressive delen av sykdomsbildet som gir denne selvmordsfaren. For så vidt også kanskje noen av de rare tingene du gjør i manisk fase. Altså, det har jeg fra helse selv, sier jo at det når personen på vei opp ifra den helt depressive fasen og oppover, at den største faren er at det er aktivt enn du gjør nå i forhold til selvmord. Det er mye å se litt lyset, men å ha tiltakskraft til å sette ting i gang. Liksom, initiativ og tiltaksevne er tilbake, før på en måte det depressive stemningsbildet har bedret seg noe særlig. Da. Så det en utfordring. Så manisk depressiv eller bipolar lidelse har en høy sammenheng. Andre? Psykoselidelser kan ha det, absolutt. Andre ting? Vanligst er vanlig alvorlig depresjon. Depresjon er den psykiske lidelsen som har høye sammenheng med selvmordsatferd. Sånn sett kunne vi bruke depresjon som et rent inkluderingskriterium for å putte folk i denne kategorien, men fullt så enkelt er det ikke. Vi vet at de aller fleste av de som tar livet av seg, de har en behandlingstrengende depresjon på det tidspunktet. Men det er jo samtidig veldig mange som har en depresjon, og det er omtalt som ny folkesykdommen. Så det er veldig mange av de som er deprimerte som ikke har selvmordstanker, eller som ikke er i selvmordsfare. Så det er jo ikke noe sånn alene kjempeinklusjonskriterier, men depresjon er stort sett i stedet ved 60-70% av alle selvmord i hvert fall. Andre ting? Bare nikker. det er jo, i forhold til personer som står og ser, så er det noen som er for selvmordsfar, for eksempel. Skal jeg gjenta? Ja. Men det er også en del schizofrene som har selvmordsrisiko. Noen personlighetsforstyrrelser gir økt selvmordsrisiko, og schizofrene har en livsstilsprevalens for selvmord på over 10%, 10-15% av de som har en schizofrenidiagnose ender sitt liv i selvmord. Så det er en betydelig sammenheng. Rusmisbruk eller rusavhengighet er også relativt høy sammenheng, både som en psykisk lidelse i seg selv, men også for at rus demper en del av de naturlige bremsemekanismene vi har i oss, og gjør at vi kan bli mer impulsive. Det har de fleste sikkert opplevd, at vi er litt mer impulsive og ukritiske når vi har drukket litt. Noen opplevde det kanskje i går. Så i sammenheng med en del av disse andre tingene, så kan det være det som dikker oss over kanten. Da. Tromsø hadde et kjempeproblem for noen år siden at folk hoppet fra broa. Det var relativt impulsive selvmord. Folk på vei hjem fra byen, som kanskje da var deprimerte inne i forkant.
og så har de sikkert kranglet noen på byen i tillegg, og så blir de veldig impulsive, og så er plutselig metoden tilgjengelig med å hoppe fra broa. Så sikret de den broa, og så fikk de en nedgang i selvmordstallene, og så har en del funnet en annen bro på motsatt siden av øya. Så det ikke, problemet ikke borte, men likevel. Belastende livshendelser, hva det for noe? Samlingsbrudd kan være det. Det var det du skulle... Jeg har tatt noen liste på jobben, når jeg har problemer på jobb. Og her er det nesten umulig å komme med en uttømmende liste på disse tingene. Men dette er ting som vi alle sammen vil oppleve som belastende. Det kan være alvorlig kroppslig sykdom, kreftsykdom uten håp om behandling, demenslidelser, hvor du på en måte fortsatt skjønner hvilken vei det går at du ikke vil bli bedre. Tapsopplevelse tidlig i livet, men man gir en form for sårbarhet. Krig, fangenskap, tortur, voldtekt, overgrep, arbeidsløshet, som er nevnt, mobbing, økonomiske problemer, eller det å oppleve selvmord i din nære familie eller hos nære venner. Det er belastninger som vi alle vil oppleve som belastninger, men som for noen kan utvikle seg til selvmordstanker. Smitte, hvor legger vi det? HIV og AIDS. Ja, det er ting som kan smitte. Vi snakker om at selvmord kan smitte. Det er gjort noe forskning på det, og man ser allerede, det ble skrevet en bok på 1700-tallet i Europa av Goethe, hvor hovedpersonen tok livet sitt, og det førte til en oppsving i selvmordstallene. Så det at man leser om selvmord, kan føre til økt risiko for selvmord. Det man ser er at jo mer detaljert det beskrives, jo mer detaljert metoden beskrives, og jo mer man fokuserer på en utløsende faktor i det som blir skrevet, jo større er risikoen. Særlig har man vært opptatt av det her i forhold til selvmord hos kjendiser. At man er veldig bekymret for at andre skal ta livet sitt som en følge av det. Når Kurt Cobain tok livet sitt, så man faktisk det motsatte. Man så ikke en økning i selvmordstallene, man så faktisk en liten reduksjon. Hvorfor ble det sånn? Det man mener at det var fordi enken gikk ut veldig tidlig etter selvmordet og sa noe om hvor vondt og hvor dårlig gjort det her var. Så hvordan vi skriver eller snakker om selvmord har stor betydning i forhold til den smitteeffekten. Sosial støtte, det nevnte vi, det å ha noen å snakke med og lufte de vonde tankene og følelsene med er helt avgjørende for å redusere selvmordsrisiko. Det å være ensom og ha lite nettverk eller ikke bruke det nettverket man har, øker risikoen. Tilgjengeligheten til metode. Broa i Tromsø, så hvis metoden er raskt tilgjengelig, kan øke risikoen, særlig disse impulsive selvmordene. Så det å låse inn våpen, det å ta lengre tid å skaffe seg tilgang til våpenene, det at du ikke umiddelbart har tilgang til masse medikamenter, for eksempel, det bidrar til å redusere risiko, fordi du rekker kanskje å oppbestemme deg. Utløsende faktorer. Hva er det vi ofte ser at ligger like i forkant av en aksjon eller en sammenmelding? Krangel. Tapsopplevelser. Tap av livspartner, for eksempel, enten gjennom dødsfall eller gjennom separasjon eller skilsmisse, sånn, synes jeg vi ofte ser. Andre ting. Tap av status. Tap av status kan være en sånn ting. Arbeidsledighet, økonomiske vansker, dette med straff eller skam eller skandale, så Tore Tønne-saken fra det år siden, helseminister som ble presset til å gå av, tok livet sitt etter kort tid. Eller dette med å få diagnostisert alvorlig eller smertefull somatisk sykdom kan være som utløsende faktorer. Da ligger gjerne flere av disse tingene i bakgrunnen, og så får vi den lille tilleggsbelastningen som dytter oss over streken. Her er noen svensker som har tegnet. Enkelt og greit. Sier noe om selvmordstilbøyeligheten ettersom tiden går. Stipler linjer skiller mellom ikke-observerbar adferd, altså det som skjer inni personen selv, og det som vi omgivelsene kan oppfatte. Det viktigste denne figuren illustrerer er at denne selvmordsimpulsen den svinger veldig over tid. Den varierer frem og tilbake hele tiden. Det gir oss en mulighet til å intervenere og redde dem. Ifra ambulansesammenheng, og det er sikkert dere som enten jobber i ambulansen eller politiet også opplevd en del ganger, at vi får en telefon fra noen som har hivet i seg masse tabletter og et par flasker rødvin, og så plutselig vil leve videre allikevel, så de har ringt etter hjelp. Så har jeg opplevd noen kollegaer som sier at han får ringe etter oss hvis du vil ta livet ditt. Det synes jeg er fryktelig, fryktelig dårlig gjort, fordi det egentlig handler om, det er at de har brukt en metode
De kan ha hatt en høy dødsintensjon, men de har rukket å ombestemme seg. Så det mennesker I dyp livskrise, og vi må ta dem på alvor. Ja. Det tre A-er som vi mener at veldig sentrale I all selvmordsatferd. Tre ord på A. Det aggresjon, appell og ambivalens. Aggresjon det handler gjerne om at det et sinne som kanskje rettet mot noen som står deg nær. Det kan være livspartneren som går fra deg. Det kan være behandleren som svikter deg og ikke stiller opp. Eller noen som har skuffet deg. Og så rennes også denne aggresjonen innover. Man ser en del selvmord I hvert fall som ønsker om å straffe noen andre gjennom mine handlinger eller vekke dem eller et eller annet. Appell, hva det for noe? Alle fra Folkehjelpa, de pleier å si at det bladet vi har. Det gjør meg litt dystere av å lese det også, men ikke helt over en selvmordsverden. Men det ikke det jeg snakker om I denne sammenhengen. Det var som noen sa altså, rop om hjelp eller signal om at man har det vanskelig. Selvmordsmeddelelser et veldig tydelig signal om at jeg har det fryktelig vanskelig. Ambivalens. Av og til har jeg tenkt at her satt de på julebordet I psykiaterlauget, og så så vi noen vi finner tre ord på A. Men hva vi mener med ambivalens på godt norsk? Vingling. Altså det handler om en sånn skal-skal-ikke-vurdering, vurderinger for og imot, og de pågår hele tiden I denne prosessen. Hva liksom årsaken til at jeg vil ta livet mitt, at jeg ikke ønsker å leve videre, og hva det som faktisk gjør at jeg fortsatt I livet? Den ambivalensen til stede I varierende grad, men I stort sett de aller fleste selvmord. Det noen myter. Folk som snakker om selvmord begår ikke selvmord. Har du hørt det? Noen ikke I hvert fall gjenkjennende. Vi så den figuren I stedet med disse sirklene, så det sånn at de aller fleste av de som tar livet sitt, de har kommunisert dette til omgivelsene, de har snakket om det. Så det at folk snakker om selvmord, det må vi ta på alvor. Samtidig så det en relativt stor andre de som snakker om selvmord, som ikke ender opp med å gjøre et selvmordsforsøk eller dø I selvmord. Og det kanskje derfor den myten har oppstått, for det ikke alle som faktisk dør eller gjør et selvmordsforsøk. Men det at folk snakker om selvmord, det må vi ta på alvor. De som virkelig ønsker å ta livet sitt ikke noe å gjøre med, de vil før eller senere lykkes å begå selvmord. Har du vært borte I det? Jeg har I hvert fall vært borte I det mange ganger, kanskje særlig I forhold til redningstjeneste. Fordi vi har noen av disse gjengangerne. Mange har vært med på leite tre ganger etter samme person. Ikke sant? Halvparten har det. Dessverre, og de her møter vi innimellom. Så kan vi diskutere det som nyanseforskjellen her, at vi virkelig ønsker å ta livet sitt. Det en som vanskelig å vurdere. Men det vi vet at av de som overlever et alvorlig selvmordsforsøk, så vil 8 av 10 ikke dø I selvmord senere. Så hvis vi redder vedkommende her og nå, så det en 80% sjans for at den personen ikke dør I selvmord på et senere tidspunkt I livet. Så dette livreddende innsats, både her og nå, men også på lang sikt. Selvmord kommer uten varsel. Har dere hørt det? Har dere hørt det fra pårørende, for eksempel? Pårørende kan nok ofte oppleve det som at selvmordet kommer uten noen form for forhåndsvarsel. Når vi ser på forskningen, så det sånn at de aller fleste, over 80%, har kommunisert til omgivelsene på en eller annen måte. Det ikke dermed sagt at det oppfattet av omgivelsene. Så det nok mer et uttrykk for at vi ikke kjente godt nok til vedkommendes bakgrunn og livshistorie og sånn. Men hvis vi vet hva vi ser etter, så det mulig I forkant å forstå det I de aller fleste tilfellene. Selvmordsfaren øker hvis man snakker om det. Har du hørt om det? Det sånn? Det klart det en setning som står litt sånn alene og mangler litt kontekst og sånn, men stort sett så det sånn at hvis vi snakker med folk om, som har selvmordstanker om disse tankene, så bidrar det til å redusere risiko. Så det sosial støtte. Man har snakket med folk som har vært I alvorlig livskrise og hatt alvorlige selvmordstanker, så sier de at samtalen om disse selvmordstankene var en helt avgjørende del når de valgte å leve videre. Så det faktisk god førstehjelp å snakke med folk med selvmordstanker om disse tankene. Noen få unntak. Det ene å komme med uttak som jeg forstår godt hvorfor du vil ta livet av deg. Det skal man være litt varsom med. Eller komme med forslag til metoder og så videre. For det det sier seg kanskje selv, men det sånn det. Her ser vi noe med metode hos de som dør I selvmord.
Det henging og kvelning som den vanligste metoden. Harmonerer det med det dere opplevde I aksjonssammenheng? Jeg tror at det noen forskjeller på det, I hvert fall jeg opplever ute på aksjoner I forhold til akkurat den grafen her. Jeg opplever kanskje at utsprang fra høyt sted og drukning ligger noe høyere, altså noe høyere andel, og det kanskje fordi disse metodene ute I naturen, der hvor vi gjerne leker etter folk. Og det relativt sjelden at dette med skjærende eller stikkende redskaper tilfellet. Jeg har vært borte det noen få ganger. Men også til henging og kvelning, og en del forgiftning, og disse har jo kanskje størst potensial til å redde, nettopp fordi det tar tid. Hvordan tror du det ser ut når det gjelder selvmordsmetoden I selvmordsforsøk? Det et tilsvarende bilde? Nei, overhovedet ikke. Med selvmordsforsøk så over 90% gjort med forgiftning og internasjon. Det kanskje ikke så rart, både fordi de rekker å ombestemme seg, og det tar faktisk lengre tid fordi du omkommer. Jeg har vært på noen snedige selvmordsforsøk med ambulansen. Jeg hadde en jente som hadde forsøkt å ta livet sitt. Hun hadde drukket en lite med kognak. Det var I hvert fall gode varer. Da. Så hun tatt alle tablettene til bestemor, og så hadde hun drukket en lite med antibak. Håndsprit. Det var for så vidt interessant nok. Så begynte vi bare laska henne med oss, så kjørte vi til sykehus, som var bevisstløs. Så begynte vi å se på disse medikamentene hun hadde inntatt, og det viste at det var en Furix, en vanndrivende. Så var det en jerntablett og en multivitamin. Så det dødelighetspotensialet I de medikamentene var ikke så veldig høy. Men det var nok et for så vidt alvorlig selvmordsforsøk med forgiftning, men det går bra fordi vi rekker å bli funnet, og vi rekker å iverksette tiltak. Hvordan vurderer man selvmordsrisiko? Hvem det som gjør det normalt I samfunnet vårt? Hvis vi lurer på om en person I selvmordsrisiko, hvem det som skal gjøre denne vurderingen? Følge nasjonale retningslinjer, så skal det helst være legen som gjør det. Ja, ikke sant? Følge disse nasjonale retningslinjene, så skal det helst være en lege, en psykolog eller en psykiater som gjør denne vurderingen. Hvordan vurderer de det? Det Jeg jobber jo med det, så jeg kan jo si det. Ja. Det jo ingen lett vurdering på hverken lege eller psykolog eller noen andre. Men det en klinisk vurdering som går på risikofaktorer, som du nevnte. Går på psykisk lidelse, går på kontekst og situasjon. Og den samtale. Ja, jeg kan oppsummere for deg. Du kan bare beholde mikrofonen, for du sikkert sier noe mer. Det er en vurdering, klinisk vurdering som blant annet tar for seg risikofaktorene, livshistorie. I en samtale med pasienten det brukes en del forskjellige screening-instrumenter, altså MADRS en Montgomery-Åsberg Depression Rating Scale, altså man bruker forskjellige skåringsinstrumenter for å vurdere selvmordsrisiko. Hva ulempen med disse instrumentene eller metodene for vår del? Nei, men ja, det kan du si. Det en fryktelig komplisert og vanskelig vurdering, og vi ser jo stadig I avisen at disse som spesialister på det har feilvurdert. Det vanskelig å vurdere, men det en annen ting som vår hovedutfordring. Og det jo at disse instrumentene baserer seg på samtale med pasienten. Og den muligheten fratatt oss I redningstjenesten. Velkommen borte. Han savnet, vi har ikke mulighet til å snakke med velkommen. Og det gjør at den vurderingen veldig mye vanskeligere å gjøre. Så det betyr igjen da, at vi må se på hvilke faktorer som har sammenheng med selvmordsadferd. Det kommet selvmordsmeddelelser? Hvilke risikofaktorer foreligger? Vi forsøkte å lage et skjema å snakke med noen som hadde mer kompetanse med meg enn det her. Om dette hang på greip. RVTS, Regionalt Senter for Vold, Selvmordsforebygging, Traumatisk Stress. Hvor vi ser på noen ting som vi vet har høy sammenheng, gir høy selvmordsrisiko. Det dette med selvmordsmeddelelser. Det dere kunne ha skaffet seg tilgang til en metode, vært på flere apoteker og hentet medisiner, fått skytevåpen eller lignende, vært veldig konkret I forhold til hvordan skal jeg gjøre dette, så det indikerer at du har kommet langt I denne selvmordsprosessen, og indikerer høy risiko. Så jo disse en hel rekke andre faktorer, som vi vet at kan være med på å øke risikoen. Dere skal få en heftighet på hvordan skjemaet her står. Det står også I veilederen. Disse for så vidt ene og alene nok til å si at her selvmordsrisiko, et aktuelt scenario, og det må vi jobbe etter. Her så det mer sånn at jo flere treff du får, jo høyere vil risikoen være. Et treff alene nok kanskje ikke nok til å si at det det handler om. Men vi har fått en indikasjon på at vi må bore mer I det og se om disse tingene får høy. Et av mine viktigste poenger at mistanke om økt selvmordsrisiko, det må være et argument for å skalere opp redningsinnsats.
og ikke sånn som figuren til Per Olaf tyder på, at man skalerer ned. Her det akutt fare for liv og helse, og vi må aksjonere raskt hvis vi skal redde så mange som mulig. Ja. Mandag kveld, 21.30, 54 år gammel kvinne meldt savnet av ektemannen. Lengre tid har vært deprimert, flere ganger tidligere innlagt psykiatrisk avdeling, sist sett på bopel, ikke der mandag ettermiddag, sykehistorie med to tidligere selvmordsforsøk. Det rimelig å tenke at det her kan være selvmordsrisiko som er årsaken til at hun borte nå? Ja, det ganske enkel vurdering. Ikke så vanskelig. Lørdag klokka 1, 20 år gammel gutt meldt savnet av foreldrene. De veldig bekymret. Sist sett fredag ettermiddag, skulle vært hjemme en fredag kveld. De opplyser at han nylig har mistet jobben og har virket deprimert siden. Handler dette om selvmordsrisiko? Ikke nødvendigvis. Dette litt vanskeligere å vurdere. Foreldrene sier at han virker deprimert, men de bruker uttrykket depresjon på en kanskje mer sånn folkelig måte. Mens det egentlig bør være vurdert av en lege, psykolog eller en psykiater, tenker jeg da. Her det mange andre mulige løsninger på dette problemet. 20-åring mistet jobben, jeg vil også vært litt nettopp hvis han mistet jobben. Borte fredag kveld, kan det være andre forklaringer? Ja, det kan være det. Det ikke helt umulig. Det ikke sikkert han så deprimert lenger. Så kommer fram at det skjønner med betydelig alkoholmisbruk siste tida. Det gir oss kanskje i hvert fall noen hint om at vi må borre litt mer og se om det foreligger noe mer som øker risikoen. Men dette kanskje oftere bilder for det politiet får inn opplysninger. Og det komplekse vurderinger. Det kan være vanskelig å vurdere der og da om dette faktisk behov for en redningsinnsats. Jeg har vært på noen sånne aksjoner selv. Man har satt i gang, og så viser det seg at dere har selvfølgelig vært på byen. Man har vært søkkefull, og telefonen tom for strøm. Og kommer duskende hjem ut på morgenkvisten. Føler seg sikkert som middelslur, når det står politihelikopter over huet på den, og 17 underekvipasjer, og hele apparatet i gang. Jeg tror da at noen av utfordringene våre er at det vanskelig å vurdere graden av selvmordsrisiko. Det ser ut til, i 2006 i hvert fall, at de fikk en senere og mer begrenset respons. Min subjektive erfaring at det i bedring. Det ser bedre ut i dag. Det fortsatt noe å hente. De har utvilsomt en annen adferd enn andre som blir meldt savnet. Det stor forskjell på adferden hos disse, sammenlignet med bærplukker, eller en turgård, eller en jeger, eller en som er dement. Så blir det et spørsmål om det krever en annen taktisk tilnærming. Jeg tror svaret på det både ja og nei. Mye kan vi gjøre ganske likt og med samme taktiske tilnærmingen, men noe må spesialtilpasses opp til den gruppa vi leter etter. Vi tar 10 minutter pause. Da begynner jeg å snakke gjennom 10 minutter. Så vet dere det.